Og det ikke bare når Trond skal få 8 barn av gårde for dagen. Nydelig det. Takk skal du ha, Petter. Kan du bare løpe av gårde? Suri, hopp over gjerdet, så tar du følge med Ella til skolen. Sett deg i vogna, du, Islin. Pernille, vent med å gå. Vent litt på oss. Da går vi fortere inn i drosjen. Pølser har jeg glemt, så det får dere bare spørre om dere kan få noe av de andre. Vi skal til Sognsvann. Parkeringsplassen. Bare let etter en skoleklasse der. Kan du løpe litt mens pappa sykler? Når mannen sier Jernbanetorget, så går du av. Og så står mamma og venter på deg der. Pappa er glad i deg. Hallo. Hei, hei. Er du her, ja? Vi er litt seine, men det har ikke begynt. Kan vi se her? Nei, vi er på tur å gå. Dere er på tur å gå? Ja. Ok, hvor skal dere? Er det ikke karneval i dag? Nei, nå skal vi på Teknisk museum. Karnevalet neste uke. Karneval neste uke? Er det partalsuke da? Ja, rett som det kan det gå litt i ball. Og da det godt med en pappa som ser det positive i alt. Da blir det enda morsommere enn det pappa trodde, fordi at du skal på Teknisk museum. Og de har sikkert aldri hatt besøk av en zombie før. Ha det! Ha det bra! Greit, det betyr at Pernille og Martine, da var ikke det naturlag på Sognsvann heller. Da er de bare der oppe alene nå. Og så står vel ikke akkurat mora til Eirik på Jernbanetorget og venter på ham. Da jeg må bare ta tak i et par småting hvis det er... reportasjen her er i mål. Ok, så da skal jeg... Hvorfor ikke du på skolen da?